side til denne andre gangen her. Lite seriedebuten til Hansic. Flere her som lite seriedebuterer. Landu får lov til å gå her, kommer seg forbi Aremu. Fin ball, dette her en fin reduseringsmulighet. Ja, Gjermund Aasen skjærer innover. Rett I startblokk. Ja, flipperspill inne I... Kristensen med kjempegod involvering. Legg på bakre stolpe. Start vinner igjen ballen med en gang. Da må du gjøre noe fra sidelinja, Valakari. I hvert fall prøve et eller annet. Tromsø da spådd å få en vanskelig sesong. Bryter Shaga Makenga. Kommer seg ikke forbi Aremø. Ikke noe frispark heller. Ja, det en strålende debut til nå, og Hafiz Aremø på defensiv midtbane. Legg merke til det navnet med en gang. Så Gjermund Aasen. Forsøk på å hente dette her inn. Klokka. I start siden 2013, det jo nesten å regne som en sørlending nå. Inn på første stolpe, og rett inn til Håkon. Ja, Kamran blir revet ned inne I feltet, men det blir på tribunen. Start vinner tilbake ballen, høyt I banen. Skudd fra distanse!